Den monumentale haugen, plassert nær sjøen og med utsikt mot skipsleia, passer inn i bildet vi har av gravmonument over fortidens store kvinner og menn. Da er det kanskje ikke så rart at navnet til en av de mest kjente skikkelsene fra sagatidens Øland, den store høvdingen Skjegge Asbjørnsson, er knyttet til haugen. Selv om senere arkeologiske undersøkelser har vist at haugen er laget mange hundre år før Skjegges tid. Ifølge Snorres kongesaga var Skjegge en av de hedenske stormenn som kjempet mot Olav Tryggvason i hans kamp for å kristne nordmenn. Kristninga møtte særlig stor motstand blant de trønderske høvdingene, hvor Skjegge fra Opphaug var formann i bondehæren. I 997 ble han drept av kongens menn utenfor døra til hovet på Mære. Den døde høvdingen ble så ført tilbake til Ølandet, hvor han ble gravlagt. Med Skjegges død stilna motstand mot kongens kristningsverk, og alt folket ble da døpt i Trøndelag. Skjegge hadde ei datter, Gudrun. Etter farens død ble hun gifta bort til den mannen som hadde tatt livet av faren hennes, kong Olav Tryggvason. Dette ble gjort for å slutte fred mellom tidligere stridende parter, som en fredspant. At giftermål ble brukt i alliansebygging var vanlig praksis, ikke minst blant høvdinger og stormenn. Ekteskap var en avtale mellom to slekter, og i liten grad en romantisk avtale mellom to som var glad i hverandre. Særlig romantisk ble da heller ikke forholdet mellom Gudrun Skjeggesdatter og kong Olav. Den første natta de delte seng, dro Gudrun fram kniven og ville drepe kongen straks han hadde falt i søvn. Kongen våkna, tok kniven fra Gudrun og sto opp. Gudrun pakka sammen sine eiendeler og forlot stedet, sammen med sine menn. De for bort, og Gudrun kom ikke mer i seng med kong Olav. Mer enn dette vet vi ikke om Gudruns liv og virke. Vi kan merke oss at kongen lot henne dra, uten at drapsforsøket fikk konsekvenser for henne. For ettertida er hun kanskje mest kjent som den norske dronninga med kortest fartstid på tronen. Om hun i det hele tatt rakk å bli gift med kong Olav Tryggvason. Gudrun Skjeggesdatter og Skjegge Asbjørnsson er begge sagaskikkelser det knytter seg mange spørsmål til. De kan være rene sagnfigurer, like gjerne som historiske personer. Og vi holder spørsmålet om hvem som ligger gravlagt i skjegghaugene åpent. For haugen ble bygd flere hundre år før Skjegget ble drept på Mæret.